Oh, yeah. En rosa dildo, er du snill. Ja, tusen takk. Ja, kvittering. Gjerne det. Unnskyld? Skal den være så kvittert? Kjære Cindy. Invitasjon? Du herved invitert til min. Glidemiddel. Rabbita og skinnmaske og skinntruse. Du får en jævla bra pris hvis du kjøper hele pakka. Se på den der. Åh, de stakkars barna i Afrika. Åh, akkurat det. Vi har alt for godt i dette landet. Det er på tide å gi penger til de som trenger det. Se på den der. Selskap, i dag, klokken 7. Ja. Dobbel dildo, ja, kan du skaffe det, ja. Ja. Billigere, hvor da? Nei, kan du ordne billig til det, ja. Billigere enn han rødtoppen som bor på Kalvøya der. Nei, men det er flott det. Du kan, kan gå opp det. Du får ringe opp igjen når du har sjekket med han rødtoppen, og så... Ja. Nei, men greit det. Bare vær så genert, og så snakkes vi. Den er fin. Ha det. Invitasjon, ja. Serverer oss til mye god drikke, og mye god mat. Nei, her er det på konsert. Det gjør du faen ikke. Jo, her er det. Nei, her er det. Her er det. Jævla, fett foreldre. Fy faen, fatteren suger, ass. Mutteren ikke så. Håper du kommer. Oi, en invitasjon. Hei hei, tvi tvi. Hei, vi må jo ta den her. Mor og far, du drar her i kveld. Hvor vasken skal du dra? Fast. Kom tilbake! Har du rett av rommet ditt? Per! Ja, men... Og så, mine gode øyner, så skjer dette her, som dere snart skal få se med egne øyner. Du, du! Se. Hei, hei. Preben.
Cindy. Bjørn. Preben. Preben. Og vi skal ha selskap. Ser sånn ut. Det er vel det? Ja. Vet du hvor det er nå? I følge invitasjonen så stod det at vi skulle ta den der båten. Ja, det er riktig det. Ja, ja. Kom igjen folkens, vi går nå! Ja. Kom an! Og nå er våre venner ombord i båten. Og om du ikke forstår det, så er du ikke særlig smart. Her er mye bølger på sjøen. Ja. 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 Se, ennå vi. Ja, det med herskapshus og greier også, vet du. De drar bort til huset, fordi det er dit de er invitert. Først stikker de innom en klesbutikk og kjøper seg nye klær. For de er alle som er opptatt av mote. Ekko! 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 Nå har de fått på seg de nye klærne og er klare til å gå til huset. Ja, skal vi gå til huset da, eller? Ja, vi må det. Ja. Å, vent, jeg må gå så jævlig drit. Å, jeg må så jævlig drit. Ja, det husker jeg ikke. Å, vanster. Ja, blomster. Hva faen er det han driver med? Nerulla fyr også. Jævla fag. Og det må jeg si. Bjørn, han har virkelig grønne fingre. Hei folkens, vi bare tar en stav opp dit da. Bare klatre opp der. Ja, det var en jævlig god idé. Kom da. Gjør det dere. Alle blir med. Kom igjen! Kommer du snart? Det er et meget pent hus de er inviterte til. Se der ja, flott hus eget. Ja. Åh. Ja. Har du råd til røyk du, eller? Jeg er ikke gammel nok. Svar på spørsmålet. Ja. På tide å gå inn. Må jeg røyke seg. Dette tok sin tid, men nå er de endelig fremme. De blir alle lamslått av hvor vakkert dette huset er. Nøkkelen inn til huset, det er forresten denne her invitasjonen som de alle har mottatt. Ok? Ja. Hvor er vi? Det er et jævlig godt spørsmål, Cindy. Cindy? Ja, fint her, Agnet. Åh, hva lukter det godt her? Ja, det lukter digg. Ja, det lukter grande. Kalkun! Våre venner følger den gode lukten
som fører de til et køkken. Åh, så kul! På bordet er det dekket på med det fineste man kan få av mat. Der indre filet, der kalkun, der reke, der krabbe, der ansjos, og der gløtkaker og chili. Er du tørst, eller? Ja. Mm. Sånn er det hva? Ja, kan du sette deg, eller? Ja. Ja, det fann jeg. Ja, det fann jeg. Ja, vi gjør det. Hvor er det så lenger det? Før du bare stå og sånn? Kjenner du ut flaske med vin, eller? Er det min? Er det min? Nei, det ikke min. Ja, har den der rommet. Da liker du... Rom! Rom! Du var jo... Det er jo ikke rom! Mhm? Ja. Kjøpa! Jeg tror det er rom. Ja. Du er jo ikke gammel nok til å drikke du da. Nei, takk. Hva er sånn? Jeg skal bare ha vann. Har ikke noe å si. Får vi se. Du er jo like full om det er 17, om du er 30. Det er sant. Men hvor er... Hva vi gjør her egentlig? Ja, jeg har kommet på sånn bokse-tunnel, sånn. Ja, kickboxing. Han har sett hagen. Hageboksing, det er jo metal-festivalen som er her. Nei, det var boksing. Det stod i invitasjonen min, det stod. Skulle selge han? Nei, det stod hagen. Nei. Jeg vet sånn. Nei, metal-festivalen. Vil du kjøpe noe skinnmaske, kanskje, eller? Skinnmaske? Ja, det var min. Flinter du seg? Ja, kan jeg få tulpan? Ja, jeg mente jeg kan kun... Det er jo noen som bor her, må jo ha mye kroner. Det er jo... Ja. Småfint her. Best han har det, altså. Har du lyst på penger, Anders? Selvfølgelig, hva som ikke har lyst på penger, da? Han... Hva heter han? Bjørn. Ja, du liker altså, litt penger. Hvis han ikke har tilbud noen boksing, så ble jeg tilbud litt penger. Nei, jeg skal jo selge han strafene og skimmelse. Nei, jeg skal på konsert. Kan du hjelpe meg å finne hagen? Hagen? Dritt er hagen, da! Hva faen, altså, hagen på denne tiden var det. Kan du selge han noe ute i hagen? Ja. Vet du alle pengene han som ser på? Hvem er han? Hvem da? Han som har invitert oss. Jeg har ikke sett meg det. Kanskje han står ute i gangen og lyk? Men du, har du lyst til å kjøpe noe sånn... Mm. Det er sant. Hvor gammel er du egentlig? Gammel nok for deg. I hvert fall. Det ser ikke sånn ut, men ja, ok. Du kan godt få kjøpe noe... Så kjøkkenet ligner på kjøkkenet mitt, faktisk. Ja, det var fint, Karl. Ja, det var det. Mm. Han stiger. Og ikke vær redd for meg. Jeg er litt rar, men ikke vær redd. Jeg heter Bård, og det er jeg som er verten for dette selskapet. Jeg håper dere har kommet overens, og at maten smakte. Ja, ja, ja. Får jeg hilse på folken? Nei, Bjørn. Jeg klarer ikke å løfte hånden så langt. Jeg liker det, Bård. Og du er Cindy? Du, hvorfor har du da du invitert oss i? Hvordan vet du landet mitt? Åh nei, jeg... Den tror jeg hvor finnes av hagen. Åh nei, hagen, den brant ned i går. Ah, kickboxing-turnéna! Og rocker kontakt! Ja, først noen ganger, Jeg har invitert deg hit fordi jeg er en rik takse. Jeg har arbeidet masse penger. Og jeg er da glad i selskapsliv og liker vin eller to. Jeg er glad i mennesker og synes jeg er koselig, Så derfor har jeg invitert deg. Er det ikke jeg snitt? Jo. Det er jo sånn det best. Men var kalkunen god? Var den godt spekt? Den var bra, da. Ja, da. Har du mye penger? Ja, jeg har mye penger. Mye. Vil du kjøpe skinnmaske, da, eller? Ja, jeg vet ikke. Men... Kona di, har du hår med? Jeg har ingen. Det går fint. Olsjemus? Nå synes jeg vi beveger oss litt utenfor temaet. Men hør her, vil dere drippe stearinlys? Ja, det er fett. Ja, blir ikke det gøy? Sånn som jeg gjorde som små. Som jeg fortsatt gjør den dagen der. Ok, bli sittende. Jeg skal bare gå og hente stearinlys på mitt hemmelige rom. Ok.
Skjønt deg litt da. Ja, ikke gå, ikke gå. Ok, litt. Ja, det var litt freaky. Gud, tog du ved, altså, faen er det da? Ja. Nei, jeg ble litt småkvarn, jeg ble litt hagen. Bare å kjøpe masse plastikkjepper og sånt, så er det greit. Ok, hei, her har jeg med meg stærgen. Ta her, her har du glass og dryppi, ikke dryppi inn glassene. Og her, her har jeg litt problemer med hånda mi. Og... Det er godt brukt henne. Ikke si så. Her er til deg, og... Jeg går ut, da. Og så bare... Drypp. Skal jeg tenne? Drypp. Hatt på noe, så du ikke får dryppert. Jeg skal gi deg dryppert. Ja, men... nå har jo det veldig gøy med stearin og sånt. Men jeg må ut en tur. Jeg har ting å gjøre. Men bli her. Hva er det nøkkelen for noe? Og nøkkel? Jeg har ingen nøkkel. Hva har du tatt halsen din, da? Og den her? Det vil jeg ikke si, men jeg kan si så mye som at det er nøkkelen til vennskap. Ja, fy faen, det er en av de møkkadryppingene her også. Ja, jeg synes jeg du skal ha skikkelig slog på artig. Kanskje vi skal ha drypp opp det? Ja, han sa vel aldri det. Hei. Ja, hvordan går det? Det er helt for jævlig, dryppingen. Det er helt for jævlig. Nå, har du laget den der? Dryppa i 4 timer. Få dryppert snart, da. Ja, men hva skal man ellers gjøre enn å dryppe stearin? Har du bedre forslag? Vi kan få mer å drikke på. Ja, en ordentlig fas. Oi! Mer å drikke på? Høy! Klokken er 12, og det betyr at det er leggetid. Jeg kan ikke heller bare ta skikkelig godt norskveld i stedet for. Nei, det er for sent. Nei. Klokken er 12, det er leggetid. Dessuten så må undulaten min Lars sove. Så opp med dere, håper det smakte med mat. Og så snakkes vi i morgen tidlig, og da fortsetter selskapet. Ja. Akkurat som i dag, det her blir bra. Ut. Der, jeg har lagt opp... Neste morgen. Hallo? Ja? Klokken er 6, det er frokost. Men de kommer ned... Åh, der er du! Åh, så godt å se deg. Faen, du skal opp så tidlig for deg. Ja, men klokken er jo 6, det er da man står opp. Nei. God morgen, mine små barn. Faen, det verste. Velkommen, jeg er dekket på, det er frokost til alle sammen. Har dere sovet godt? Her er jo faen ikke frokost. Hva mener du? Hva mener du med det? Det er jo gelé og blåkak. Ja, men, oi. Har du sånn noe skikkelig... Gelé, altså, kun det beste er godt nok for de aller beste venner. Og jeg anser dere som mine beste venner. Jeg er faen ikke venn det. Hva mener du med det? Jeg kjenner det ikke. Og ordentlig mat på bordet. Ja, omelett. Men nå har jo jeg laget alle maten. Jeg har vært oppe hele natt for å lage mat til dere, og dere er utakknemlige. Jeg liker ikke gelé. Gelé er det beste som vet. Nei. Jeg vil hjem. Da jeg var 7 år så drømte jeg om å bo i et land av gelé. Så er dere fornøyde med selskapet? Vi skal holde på en uke til. Nei, Bård. Dette er faen ikke noe hyggelig. Jeg vil hjem til mor og far. Dette er ikke noe nøkkel til det bedre livet. Nei, faen, det her suger jo. Skal du ha noe plastikkjepp over sin maske, eller? Nei. Ja. Ingen hage, ingen glede. Men du, Cindy... Nei, det gidder jeg ikke mer! Få den nøkkerne ned! Jeg tror det er Cindy! Nei, du tror jeg det er det! Ja, jøss, hun tar nøkker nå. Ikke ta den nøkken! Det er en stor hemmelighet! Ikke! Ikke gå! Dere blir sittende. Nå er gjestene dritt lei. Og de ser at nøkkelen ut herifra er i form av vold. Nå kommer det faen, nå skal slå neseryggen din skinnflat. Bare pass deg nå. Hva? Nei, ikke rør meg da! David, nå er vi bra i morgen, Gretten. Hva til lykkelig liv? Jeg ville være en venn. Dette er virkelig ikke nøkkelen til vennskap. Hei, folkens, kom igjen og vis meg noe jævlig sykt! Kom igjen! Fort! Den nøkkelen tok fra halsen, har sett du. Den åpnet denne døren med. Se hva som befinner seg her, da. Fyren er vært syk. Hva har han holdt på med, da? Jævla hestkuk. Åh, trenger ikke kjøpe noe hjelpemiddel av grisen der. Det ser ut som en stor... Jævla stor...